I dag så vil jeg bare komme med en oppfordring om at dere kom gjerne på øvingstimene, der dere får veiledning av meg og hjelpelærerne. Jeg snakket så vidt med Galina at det var ganske få personer som var på mandag på øvingstimen. Og jeg har ønsket dere velkommen alle sammen på øvingstimene. For det jeg kan si da, det at de er ekstremt viktige, og eksamen blir laget på lesten av de øvingene som vi gir. Og jeg kan avsløre det at jeg nå har laget oppgave 1 på eksamen 2014 som dere skal ha. Så den første oppgaven er jeg ferdig med. Slik at jeg oppfordrer dere til å komme på øvingstimene og få hjelp. Og det jeg kan si om øving 4. Øving 4 er ganske mye å gjøre, og det er litt vanskelig også. Men desto mer relevant. Det er oppgaver som hentet fra logistikk, og det er oppgaver som hentet fra økonomi. Slik at det dere gjør der, det kommer dere til å komme borti i andre fag senere i studiet. Så det får dere på en måte dobbelt betalt for å gjøre øving 4 og andre øvinger skikkelig. Så hvis vi tar bare en sånn grovt estimat, hver 3 dobbelttimer hver uke med øvingsveiledning. 3 stykker. 3 dobbelttimer hver uke. Det betyr at dere får 6 timer med veiledning av med og hjelpelærer hver uke. Og dere har 2 uker på hver øving. Det betyr at dere får 12 timer veiledning på hver øving av de 6 øvingene. Det er ganske mye. Benytt det gode tilbudet og alle de ressursene som hjelpelærerne og I representerer til å få hjelp på øvingene. Så bli gjerne med dem av dere som har muligheten til det. I tillegg så har vi selvfølgelig også Facebook som mange bruker, og det synes jeg er bra, for der kan vi også få hjelp i tillegg til de 12 timene selvfølgelig. Og det er derfor vi er kanskje litt ambisiøse i forhold til øving 4, og kanskje øving 1 har jo vært litt mye å gjøre. Men dere får mye hjelp og mye assistanse. Benytt det tilbudet som vi gir dere. Greit. Det var det. Da slår vi opp på side 205 i kompendiet. 205 i kompendiet. Det var det eksempelet vi så på sist gang, og det var om eksponensialfunksjoner og kvadratiske funksjoner. Og jeg tegner opp, skriver opp f av x er lik 2 i x det, og g av x er lik x i andre. Dette er 2 funksjoner, og sånn som vi gjør det med notasjon, vi har en parentes x her for å indikere det faktum at ja, hvorfor indikerer vi det med parentes x her nå? Hvorfor skriver vi ikke bare g er lik? Hva betyr den parentes x? Hva betyr parentes x? Hva er det skal indikere? X er variabelen, ja. Det er helt riktig. Så variabel, det er helt rett. Variabel, det er den karen der. Og variabel her er jo selvfølgelig da x-en oppi eksponenten. Så dette her er hva for noe, og dette her er hva for noe. Noe av dette er en eksponensialfunksjon, og noe av dette er en andregradsligning. Hva er hva? Så løft blikket og se på tavla slik at vi ikke jukser oss på kompendiet. Og bare stirre disse her i senk og se hva er hva. Så la oss starte med det vi har lært først. Hva er en andregradsligning av disse to her? G eller F? Hva er andre gradsligning? Ja, det stemmer. Så det her, andre gradsligning. Og det er fordi at det er den eksponenten, den største eksponenten oppe i himmelen, skal jeg til å si, er 2. Derfor er dette en andre gradsligning. Dette er hva for noe? Dette er da en... Ja, det er riktig. Jeg skriver bare sånn, x-funksjon. Skriver litt kort på tavla her. Eksponensialfunksjon med hvilket grunntall?
Hva grunntallet I denne eksponensialfunksjonen? 2, ja. Det riktig. For dette grunntallet. Og grunntallet kan variere fra eksponensialfunksjon til eksponensialfunksjon. Så en liten sak som jeg har lyst å si nå, det det at hvis vi nå tar disse funksjonene her, så tar vi f derivert av x, og så tar vi g derivert av x. For å finne brattheten, altså stigningstallet, så må vi finne en deriverte. La oss starte med den nederste først, g-en. Hva den deriverte av andregradsligningen av x I andre? 2x, ja, det helt rett. Og av de fire viktigste standardreglene som vi har I matte, de håper dere har I hodet, og hvis ikke så kan dere skrive dem ned I kompendiet, og ikke minst dere kan skrive dem ned I formelsamlingen som lover å ha med på eksamen. Det vi bruker her den første hovedregelen. At den der eksponenten går ned, og så blir det n minus 1, og så videre. Den deriverte til en eksponensialfunksjon, det skal vi lære om litt senere. Så per dato så har vi ikke lært om det, men kanskje noen av dere har hørt om det før. Det greit, men per dato så har vi ikke hørt om dette. Slik at denne enkel å finne, og den her også faktisk I en del tilfeller enda enklere å finne. Men før vi kan konkludere med det, så må vi gå gjennom teorien, og det skal vi straks gjøre. La oss plotte disse funksjonene, og da blir de sånn som den grafen her. Og da ser vi det at det her jo en andregradsligning, så det enten en smiley face eller en sad face, og her det en smiley, for det at det en positivt tall foran her nå. Og hvilket usynlig tall som egentlig står her? 1, ja. Så det står, om du vil, en 1 her. En gange, så koeffisienten foran andregradsligningen her en, men sånne enere gidder vi ikke å skrive. Så dette en smiley face, men den der ser vi, den har andre egenskaper. For det den røde. Så den røde der nå, den har andre egenskaper, og det var to egenskaper vi skrev opp forrige gang, som den røde hadde, så vi kan se bare ved stirremetoden. Nesten før vi begynner å gjøre noe regning, skal vi se et par ting. Hvilke egenskaper har denne eksponensialfunksjonen? Navn I alle fall minst en. Den kan aldri bli null. Den kan aldri bli null, nei. Det helt rett. Og den skjer y-aksen igjen. Det helt riktig. Fordi at vi ser at den her kan aldri bli negativ. Det helt rett. Han vil aldri krysse x-aksen, og det ser vi jo. Så den her vil gå fryktelig langt bortover, og komme nærmere og nærmere x-aksen, det riktig. Og den vil komme ekstremt nære x-aksen, men den vil aldri faktisk touche. I tillegg til det så ser vi at den alltid vil gå gjennom en her, og det rett og slett på grunn av følgende faktum. 2 når x-en, la oss si da at f av 0, og argumentet lik 0, og det blir 2 I nullte, og hva 2 I nullte? 0 noe som sier, det rett? Det 1. Så det betyr at uansett hva som skjer, så går den gjennom eneren her, og den vil aldri skjære x-aksen, uansett. Sånn definitivt ikke med andregradsligning. Den har helt andre egenskaper. Den kan skjære y-aksen 0 plasser, 1 plasser, eller maks 2 plasser. Så den har 0 punkt, og den kan både være over x-aksen og under x-aksen. Så denne her har helt andre egenskaper enn denne. Greit, da går vi på side 205. Det Eulers tall, og da skal vi komme litt tilbake til det jeg annonserte her. F derivert, og det skal vi se litt på nå.
4, 2, Eulers tall, som kalles E for Euler. Det er på side 205. Og vi skal nå finne den deriverte til en eksponensialfunksjon. Det skal vi lære om senere, og nå er senere kommet. Tiden er der. Og da vil vi starte med jordas opprinnelse, og hvis vi skal finne en deriverte til en funksjon, uansett hvilken funksjon vi snakker om, hva er utgangspunktet, og hvor starter vi igjen? Hvis vi skal gå til jordas opprinnelse, skal jeg til å si, og det gjør vi ikke hver gang, men vi må ha gjort det et par ganger for å skjønne hvor ting stammer fra. Når vi skal finne en deriverte til en funksjon, hvor er det vi starter hen da? Hva er startpunktet? Vi skal finne en deriverte, og vi skal starte helt i børjan til jordas opprinnelse. Hvor starter vi hen når vi skal finne en deriverte? Ja, det starter med definisjonen, ja. Det er helt rett. Definisjonen av den deriverte. Og definisjonen av den deriverte. Dere skal få slippe å slå opp i kompendiet, for det gjør jeg for dere. Men det her er definisjonen av den deriverte. Det betyr at vi finner altså stigningstallet til en sånn trekant, men hva kan vi si om den trekanten? Hva gjør vi med den trekanten for å finne en derivert i et punkt i stedet for gjennomsnittsstigningstallet i et intervall? Hva gjør vi med den trekanten der? Vi er ikke interessert i å finne gjennomsnittsstigningstallet i hele det intervallet her. Vi er egentlig interessert i å finne stigningstallet bare i det punktet der nede. Hva skjer med den trekanten der da, når vi faktisk er interessert i å finne stigningstallet i et punkt? Det går på null, ja. Så per definisjon, så er den deriverte, og det er der vi starter. Vi starter med jordas opprinnelse, som er definisjoner, eller velkjente etablerte teorier. Og da er altså til en vilkårlig funksjon, så er det limit når delta x går mot null. Det betyr den trekanten vår går mot null i det bildet der. Og så skriver vi opp en sånn veldig teknisk sak som er ikke så enkelt å huske, kanskje. Delta x minus f av x delt på delta x. Dette er, kan skrive def her om du vil, dette er definisjonen. Og hvis vi bruker den definisjonen her, og så tar vi en grenseverdi, det her er 4-5 linjer med regning, og det skal ikke vi gjøre. Men hvis vi gjør det, hvis vi setter inn den f-en der, og så gjør vi noe regning, og så gjør vi såkalt Taylor-utvikling av funksjonen, og tar den grenseverdien når trekanten der oppe går mot null, da finner vi at f derivert av x er lik, jeg skriver bare opp f først sånn, som er 2 i x t, og da vil den deriverte av det der, det vil være lik at den 3-4 linjer med regning, 0,6931 ganger 2 oppøyd i x t. Så det vi gjør her, vi starter derifra, og vi kommer hit. Dette er hovedregelen vår, om du vil, i derivasjonssammenheng, den mest brukte, mest vanlige. Dette er et polynom, det er ikke en eksponensialfunksjon, fordi at her er variabelen x på en måte i grunntallet.
Og da er dette her et polynom. Et n-tegradspolynom, eller en andregradsligning. Det er to forskjellige navn på samme ting. Så det kjenner vi. For eksempel kan det være x i andre her, så vet jeg en derivert til 2x. Da bruker vi denne derivasjonsregelen. Men har jeg et lite spørsmål. Hvor kommer den derfra? Hva er overgangen derfra til dit? Hvordan kommer vi dit? Hva er det vi starter hen? Hvordan utleder vi, selv om vi ikke gjorde alle detaljene? Men hvordan utleder vi i prinsipp den der, og hvor starter vi fra? Yes, vi starter fra definisjonen der, vi starter herifra. Og hvis vi setter inn f-en, altså denne f-en der, inn i definisjonen, og så gjør vi 2-3 linjer med regning og gjør en grenseverdi, så lander vi her. Så det er opphavet til denne. Nå skal vi gjøre det samme en gang til. Vi starter her, men i stedet for å sette inn polynomet, så setter vi inn noe eksponensialfunksjon i stedet. Og når vi gjør det, og gjør de 3-4 linjene med regning, da får vi at eksponensialfunksjonen her, fordi at variabelen står i eksponenten, da er det en eksponensialfunksjon, 4 linjer med regning, så kommer vi hit. Så la oss ta en annen, la oss kalle det her for, ja, la meg bare kalle det for g da, her nå, som er for eksempel 3 i x til, så gjør vi det samme en gang til, bruker definisjonen, og da får vi at g derivert av x er lik 1,09863 i x til. Sånn. De 3-4 frem linjene som ligger mellom linjene her nå, den implikasjonspilen, den skal vi droppe og hoppe over, men jeg vil at dere skal stirre på disse der, og se i hvert fall to ting. Når dere stirrer på dette her, disse to ligningene her, hva slår dere? Hva er det dere ser når dere ser på disse to her? Bare rendyrka observasjoner, det er ikke hva regningen dette her, det er bare hva observerer vi her? Ja, de bryter mellom en av reglene sine. På hvilken måte bryter de? Jeg vil ikke ha sagt at de bryter reglene, for de følger reglene. Det tror jeg de gjør. Men det er et par ting her nå, som hvis vi stirrer på disse her, som slår oss. På en måte et system. Ja. Hvis uforandret 2 til x. Yes, den der er uforandret. Ser dere det? For vi har 2x her, og med en sånn prefaktor, som vi kan si, litt forstyrrelse her, det er greit, men den karen der, den overlever. Det er helt rett. Og hva kan vi si om g-en da? Det samme. Vi ser at den der 3x-en der, med litt forstyrrelse her også, riktig nok, men den overlever fortsatt. Det er det første som jeg legger merke til når jeg ser disse to her. Det er observasjonen igjen. Og det er sånn liksom matematikere prøver å forstå hva som foregår her. Og la oss se på en ting til. Hva kan vi si om den faktoren her foran her nå? Er det noe som slår dere hvis dere ser på den? Den her, første faktoren, er 0,69, og den andre er 1,1. Så det betyr at hvis grunntallet her er 2, så får vi en prefaktor når vi gjør derivasjon, mye som ligger bakom her da, det er 0,69.
mens, altså mindre enn 1, mens her, hvis grunntallet 3, så gjør vi derivasjon, så får vi en prefaktor som 1,1, altså litt større enn 1. Hva slår dere? Han økes litt, ja. Han øker med det samme tallet. Han øker med det samme tallet. Ja, du mener at 2 delt på 3 er det samme som det tallet der det på der? Ja, det var 1 i x, det var 0,35 meter. Og sånn, ja. Ja, det er ikke linjært. Men det er et godt forslag. Det er ikke dumt forslag. For det en sier da, at hvis det hadde vært 1 i x, det og så har vi en derivert det der, så har vi fått noe som er, hva er differansen mellom det der? Så sier han at differansen mellom disse to er det samme som differansen mellom neste. Men det behøver ikke være linjært på den måten. Men det er et godt forslag. Det er ikke så langt unna skal til å si, og det er ikke en dum, det var ikke et dumt spørsmål. Men det jeg vil si, hvis du her, den prefaktoren, er litt under en her, og så en litt, over 1 her. Da må det være noe mellom 2 da, og 3 som gir kanskje en prefaktor akkurat 1. La oss prøve for eksempel da med en h av x som vi kaller da for eksempel 2,5 da som grunntall i x det. Sånn, for da har vi noe midt mellom 2 og 3. La oss prøve det, og så gjør vi derivasjon. Og da får vi at h derivert av x det er lik 0,9163 gange 2,5 opphøyd i x. Ja, det begynner å nærme seg. Det er, la oss prøve litt til med i av x er 2,7 for eksempel da. La oss prøve med det. Så i derivert av x blir da 0,9933 2,7 opphøyd i x. Nå begynner vi alvorlig den prefaktoren her, den forstyrrelsen skal jeg til å si, den prefaktoren foran her begynner å nærme seg 1. La oss se. La oss prøve j, for eksempel, som ikke står i kompendiet. J er lik 2,7 1828 i xt. Så tar vi og deriverer den der. J derivert av x. Så tar vi og deriverer den. Så blir det 1,1234, noe sånt. 2,71 1828 1828 opphøyd i xt. Og det her er lik, ja, 1 er jo 1, så den bare dropper vi. Men det var fryktelig mye å skrive dette her, så jeg kaller bare den der, karen her. Han må nå få navnet sitt til han som så den her først, Euler, Leonard Euler. Så hvis du kaller den for E, og da mener vi E her nå, 2,7. 1828, 1828, og så videre. Slik at det her kan vi skrive som e opphøyd i xt. Men hvis vi kaller den her altså for e, så er det her e opphøyd i xt. Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg hva det her betyr? Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg hva det her betyr? Hvis du deriverer e opphøyd i x, så blir det e opphøyd i x. Yes, det er rett. La meg si det så alle hører det. Hvis du deriverer e opphøyd i x, så får du e opphøyd i x. Med andre ord, en eksponensialfunksjon med Eulers tall som grunntall, da og bare da. Altså en eksponensialfunksjon med 2,7 som grunntall,
är sin egen deriverte. Den satningen som vi sa nu, det är skrivet matematiskt, men jag tror inte vi har skrivit på norsk, så den tror vi ska skriva samman. Och då ser vi på 206 i kompendiet. 206. Det där är definition av exponentialfunktion med grundtal e. Det behöver ju inte vara grundtal 2,7. Vi kan ju ha ett grundtal på 2 eller 3 eller 1000 eller whatever. Och det är fortsatt en exponentialfunktion. Men det speciella grundtalet 2,7 skiljer sig ut från alla andra grundtal. Men att det har den egenskapen som vi nettopp nämnde, att det är sin egen deriverte. Så när vi definierar en exponentialfunktion med grundtal e och finns den deriverte, så står det här. Så helt nederst på sida 206 så vill jag skriva följande setning som inte står i kompendiet. Så det kan vi gärna följa till alla sammen. Om vi har lite plats där på 206 så vill jag skriva följande. Oj så. Sida 206. F av x är like e i xt är sin egen deriverte. F av x är like e i xt är sin egen deriverte. Och det betyder det som står på ligning 422, nämligen att f deriverat är faktiskt det samma som funktionen själv. Det gör att den här har en helt unik egenskap. Och då vill jag ta ett exempel. Och då vill jag ta det exemplet som står helt överst på sida 207. Kan vi slå upp där? För det blir lite mycket teori i detta här, så låt oss ta ett exempel. Ska vi se, kanske får det här. Exempel, vi har funktion f av x är lik e upphöjd i 3x minus 2. Finn en deriverte. Finn en deriverte till den där. Men hvordan kan vi göra det? Det enaste vi vet det är att en deriverte av f av x är e i xt. Så hvordan kan vi finna den där? För det står ju så mycket annan förstyrrelse här. Det är ju inte e i xt detta här. Det är i 3x minus 2. Och vad är en deriverte till det här då? Och vi känner ju bara den. Och e i xt är e i xt, den är grej. Man är i något annat än xt. Hur löser vi e upp i något annat än xt? Låt oss raskt repetera de fyra viktigaste reglerna, bara på rappen alltså, som vi måste bruka derivation. De fyra viktigaste. Punkt 1, det var... Det var huvudregeln, ja, med ska vi se. Om vi har en funktion f av x är lik a gånger x i nt, så deriverar vi den på vanlig måte. Det var regel 1. Regel 2 var derivation av produkt, ja. Regel 3 var derivation av brøkk, ja. Flott. Den fjärde och sista kärnregeln, ja. Det är de fyra vi kan förhålla oss till. Och så är det mycket annat sådana små regler, men det är de fyra viktigaste. Vilken regel ska vi bruka för att derivera denna? Kärneregeln. Ja, kärneregeln. Vad föreslår du som kärne? Ja, det gör jag. Jag föreslår den karen där. Så att jag föreslår för kärne. U är lik 3x minus 2. För då får jag förenkla
funktion. Hva er da den forenklede funksjonen? Ja. E i ute, sånn som dette. Og da skriver KJ-regel. Og den sier da at f derivert av x er den samme som en derivert av den forenklede funksjonen gange derivert av kjernen. Ok? Det er altså en derivert av den forenklede funksjonen g av u gange kjernen u-derivert. Er lik. Ok? Da tar jeg og deriverer den her. E i ute derivert gange u som er 3x minus 2 derivert. Og hva er e i ute derivert med hensyn på u? Hva er e i ute derivert, derivert med hensyn på u? Ja, bra. Det er e opphøyd u, for det er jo nettopp det vi har lært. E opphøyd i variabelen er det sin egen deriverte. Så pam pam derivert er bare pam pam. Og så deriverer vi kjernen, x deriverer denne, og hva får vi da? 3 minus derivert av minus 2, som er 0, for det er flatt. Så den derivert av denne er bare 3. Så det her blir da 3 ganger e opphøyd, og så setter inn for u, som er 3x minus 2. Ser dere at det er egentlig bare fire regler, ja, fire i hvert fall hovedregler vi trenger i derivasjonssammenheng i det kurset her? Da har vi faktisk det meste. Og dem har jeg lyst til at vi skal ha i hodet, og liksom når du ikke aner hvordan du skal derivere en ting, gå igjennom en av de fire, og se om det er kanskje en av de fire eller kombinasjoner som vi kan bruke. La oss gå på side 209 og ta et annet eksempel. 209. På side 209 skal vi se. 209, der har vi følgende funksjoner. Vi har, da skriver vi det opp. Eksempel, side 209, da har vi f av x er lik 2 opphøyd i minus x. Vi har h av x, som er e opphøyd i minus x. Og vi har g av x, som er 3 opphøyd i minus x. Når vi plotter disse der, så blir de sånn. Og da kan vi bare lage en verditabell, men jeg lyst til at vi skal forstå hvorfor de er sånn. Bare ved stirremetoden, uten å lage verditabell, så skal vi forstå at de går sånn. Se her på følgende triks, som vi vet at dere kan. Der står ikke i kompendiet, så det her kan dere skrive av rått og brutalt på ligning 433, 434 og 435. Er dere enige i følgende? Vi har jo sagt at det står minus der. Så betyr det jo bare å flytte denne i kjelleren. Men hvis du nå ser for eksempel da på f-en først. Så ser vi litt på den.
Og da ser vi det at hvis vi tar f av for eksempel et litt stort tall da, hvis vi tar f av, ja, la oss bare prøve med 3 da, bare for å ta et eksempel, f av 3, så er det samme som 1 delt på 2 opphøyd i tredje, som er samme som 1 delt på 2 ganger 2 ganger 2. Samme ikke det? Og 2 ganger 2 er 4. Og 4 ganger 2 er 8, så det blir 1 åttendedel. Og 1 åttendedel, hva er det da? Er det det der? Det tror jeg burde vite i hodet. Er det samme, Tai? Eller er det feil? Det stemmer. Ok, bra. Så det betyr at dette er et lite tall. Slik at det betyr når argumentet her blir stort. Og hva tror dere når vi tar f av 5 for eksempel? Da blir det 5 ganger 5 ganger 5. Vil det bli større eller mindre? Så det betyr at hvis vi for eksempel tar her, her er 4. Nå er 5 utenfor grafen her da. Ja, det blir her da cirka en 5 her, ikke sant? Nede i hjørnet her. Så hvis vi tar f av 5, vil det bli mindre eller større enn dette her? Mindre, ja. Det blir enda nærmere 0, altså enda nærmere x-aksen. Hvis vi tar langt utenfor her, da skal vi til å si altså f av 10 da. La oss prøve det. F av 10, det er jo det samme som 10 i minus tredje. Samme som 1 over 10 ganger 10 ganger 10. Og det er det samme som 1 over 1000. Og hva er det samme som da? Hva er 1 over 1000? 0,1 sånn. Altså ganske lite. Så det blir enda nærmere 0 hvis vi går hit langt hit ut. Så vi er enda nærmere 0 her nå. Ekstremt nærmere 0. 0,00 og så videre. Jeg også husker hvordan vi skrev det her på en litt mer hensiktsmessig form. Dette er samme som 10 opphøyd i minus 3, men det er jo det som står der. Dette er jo prefiksen. Husker dere dette? Dette er fra kapittel 1, skal ikke vi gå gjennom det så mye. 1000, 10 tredje, 1 million, 10 sjette, for det 3 pluss 3, altså 6 nuller da. 0,001, det 10 minus tredje, fordi at vi setter komma 1, 2, 3 plasser. Så dette her, det er bare prefikset. Milli. Milliliter, millimeter, millisekund. Millisekund, det er en tusendels sekund. Det betyr at nå skjønner vi hvorfor denne går som den går. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Hvis det hadde stått pluss her, pluss der, der og der, på hvilken måte har figuren da ville blitt forandret seg? Vil figuren da blitt lik, eller vil han forandre seg dersom det har stått pluss i eksponenten i stedet for minus? Hva er forskjellen? Når det er minus, så blir det sånn som dette her. Denne greien, den har vi forstått. For at minus er jo bare å putte ting ned i kjelleren, og da blir det ganske lite til slutt, og det forstår vi. Da dør den her ut, og språkbruken vi bruker, den dør ut eksponensielt raskt. Og eksponensielt raskt, det betyr at det går veldig raskt mot null. Men hvis det står pluss her, hva skjer da? Det går motsatt vei, ja. Da går den sånn. Så her er det pluss. Sånn er akkurat like man speilvendte versjonen av den. Slik at da går den her eksponensielt raskt oppover og vekst ekstremt fort. For hvis vi nå tar, for eksempel, tar den her da, som har pluss, når det er f av 3, så er det 10 i pluss tredje,
Men det er jo samme som 10 ganger 10 ganger 10, og det er altså 1000. Så det betyr, ja, nå er jo 10 litt langt borte her da. Men hvis du går til her da, så er det 1000, altså ekstremt høyt oppe. Langt over taket. Og så har jeg lyst til å spørre dere, er det noen som kan forklare det her? Hva som skjer der nede? Forklar dette til meg. Hvorfor dør den her ut der nå, og går den nedover og nedover? Hvordan forklarer vi det? Den skjer gjennom en, det er riktig. Det er helt rett. For det konkluderte vi i sted, og det gjør den alltid. Så det er helt rett. Og i tillegg til det, så hvordan forklarer vi at den blir fryktelig liten her nede? Hvordan forklarer vi det? Vi deler 1 på et større og større tall, akkurat sånn som vi sa, og da blir det mindre. Det er helt rett, men la oss se litt på det. Hvis vi tar f av noe for eksempel, altså f av x da. F av x, det var da hva det var 3 i 3 i x med pluss der. Men hvis vi nå tar 3 i minus 3 som argument, og da er vi jo her, ikke sant? Oi, sant. Der har vi minus 3. Hvis vi bruker det som argument, så er jo det 3 skal det være. Tre ganger tre ganger tre, det er 9 ganger 3 er, skal vi se, 18, 27. Sånn. Men det er fortsatt liksom langt over taket her. Hvis vi tar f av minus 3, for f av x er jo bare 3x med pluss der oppe. Men hvis vi tar med negativt argument, så blir det minus 3 de her. Men minus, det har vi jo sagt, det er jo samme som 1 over. Og 3 i tredje, det er jo det samme som 1 delt på 3 ganger 3 ganger 3. Og det er 1 over 27. Og det er lik, det kan vi kanskje spandere på oss og regne på. 1 delt på 27. Oi, sånn. Da fikk jeg tallet der. 0,037. Altså ganske nære 0. For at her er argumentet like negativt. Og når du har noe negativt, da er når x'en er negativ, for x'en kan være hva som helst. Både positivt og negativt. Men da er jo negativt her, og da kommer den i kjelleren, og da blir ting lite. Derfor så vil den figuren der gå sånn. Spørsmål til eksponensialfunksjonen. Ja. Om det går an at koeffisienten er negativ? Ja, veldig godt spørsmål. Det var et fantastisk bra spørsmål. La oss se på akkurat det her. Hvis du har en, jeg har brukt opp bokstavene her nå, p av x er lik minus 5 ganger 2 i minus x t. Er det noen som kan tippe hvordan en sånn funksjon vil se ut? Så koeffisienten foran er 2. Nei, er 5. Minus 5. Det er et veldig godt spørsmål. Grunntallet er 2.
Og eksponenten negativ. Hvis x-en positiv. Hvordan går det nå? Først av alt, vil denne her alltid være positiv, eller alltid negativ, eller i god blanding? Vil denne være alltid positiv, negativ, eller i god blanding? Positiv, negativ, eller i god blanding? En blanding ble foreslått her, ok. Så hvis det en blanding, så vil det være positiv for noen x, og negativ for andre x. Så det betyr at det må være noe midt imellom som skjærer x-aksen også, hvis det riktig det du sier. Så hvis det en blanding, så betyr det at da har du positiv for noen x, negativ for andre x. Det betyr at før eller senere noe midt imellom der, så må du ha skjært x-aksen. Er det riktig? Nei. Jeg vil påstå det at den der alltid negativ, for det koeffisienten foran som bestemmer det. For hvis vi ser på det her, hvis vi bare ser på en karen her, bare for seg selv, så det jo minus 5, så er den alltid negativ selvfølgelig. Hvis vi ser bare på denne her da, er den her bare positiv, bare negativ eller blanding? Den er positiv, ja. Så den her er positiv, alltid. Og det skal vi multiplisere med noe som alltid er negativt. Og noe som alltid er negativt, ganger noe som er alltid er positivt, det gir totalt hva for noe? Negativt ganger positivt blir negativt. Så den her, den er alltid negativ. Ok, så vi kan skrive opp den her som minus 5 delt på 2 i xt. Kjøper dere den? Når x-en blir fryktelig, fryktelig stor, x er 10 for eksempel, eller 100, hva vil det her gå mot da, når x-en går mot uendelig? Når x-en blir stor, x er 10 for eksempel, hva blir det her, stort eller lite? Stort eller lite? Er du helt sikker? Hvis x-en blir stor, hvis x-en er 10, vil da hele det uttrykket her bli stort eller lite? Liten, ja. Det er helt riktig, så her blir tilnærmet lik minus 0,000 etter henne. Men hvis x-en går mot 0 da, hva blir da, hvis x'en er 0 her, det er lov å gjøre. For x'en 0 oppe til eksponensialen er lov, selv om hele eksponensialen er i kjelleren. For det er 2 i 0 til 1, og minus 5 delt på 1 er? Minus 5 delt på 1 er? Minus 5. Ja. Så en ting til. Når x'en da går mot minus uendelig, når x'en blir ekstremt liten, men negativ, hva da? For da er det på en måte noe negativt her nå. Altså at det kan være x-en for eksempel er minus 7 da. Minus 7, men da har vi noe 2 opphøyde i minus her. Men da kan vi putte det i kjelleren. Men det at det står i kjelleren fra før, så blir det på en måte dobbelt i kjelleren. Og da kommer det opp igjen. Så da blir dette her minus 5 ganger 2 opphøyd i et positivt tall, så det er her veksten. Så la oss prøve. Jeg regner med at alle har Google, og hvis vi går og bare skriver inn, minus 5 delt på, hva som står, 2 opphøyd i xt, så trykker vi på Enter. Sånn. Og da skal jeg prøve å, hvis jeg greier dette her da. Skal
skal prøve å zoome inn funksjonen. Hvis det går veldig langt ut, så ser den sånn ut. Ser du det? Fordi at den går nå veldig... Her kryssen akkurat 5 skal det være, og så blir den veldig, veldig nær 0. Ser du det? Her nå, når x-en går mot uendelig, så går den mot 0 omtrent. Så det stemmer. Her så kryssen y-aksen med minus 5, men når den går mot minus uendelig, da blir den ekstremt negativ, sånn som dette. Så hvis jeg zoomer inn her nå, hva skal det punktet her være? Hvis jeg zoomer inn her. Hva er det der? Hva er dette punktet? Det 5. Og det fant vi her. Konklusjon. Vi kan stirre på et uttrykk før vi har plottet det og skjønner hvordan det går. Det lærte vi med smiley face og sad face, for hva er en x i andre for noe? Hvordan ser den ut før vi har plottet det? Så kan vi si hvordan x i andre går. Hvordan går x i andre? X i andre. Andre gradsfunksjon, x i andre. Hvordan går den? Det smiley face. Hvordan går minus x i andre? Det sad face. Hvordan går ax pluss b? En lineær linje, hvordan går den? Det rett linje. Hvordan går eksponensialfunksjoner? Jo, den går enten fryktelig raskt mot 0, eller fryktelig raskt mot en negativt tall, eller en positivt tall. Avhengig av om koeffisienten foran er positivt eller negativ. Med andre ord, moralen er, konklusjonen er, bare ved å se på ligninga, og se at det er den ene eller andre typen, så vet vi hvordan grafen går. Før vi begynner å lage verditabell og sånne ting. Vi vet hva vi skal få før vi plotter det faktisk. Da tar vi oss en pause.
Helsing.